Ja, vær så god. Da er det en sats. Vi skal i dag behandle satsen med saksnummer 168 for 2018 i Tønsbergtinget. Det er en sak som er i staden av den påtalige. Det er representert for tilkjelokat Vegard Rosenvinge Løvendal. Sak som er reist bort til Einar Gunthus. Det er deg, regner jeg med. Er det greit at det filmes? Jeg bare spør på forhånd. Du har ikke min tillatelse. Ikke det, så da må jeg ta den av. Jeg tar ikke stilling til det. Du tar ikke stilling til det? Nei. Det er, begge parter har sagt det. Du har ikke min tillatelse til det. Ok. Hvordan tolker jeg det? Ja, det må du tolke som du selv vil. Det er, jeg... Blir du forrakt for retten hvis jeg fortsetter å filme? Nei. Det blir det ikke. Men det har noen regler. Det er noen regler med... Loven har noen regler. Jeg har klarert med begge parter bare. Ja, jo, jeg forstår det. Greit. Og det er en sak som er reist mot Per Einar Gunthus. Det er deg. Det er representert ved advokat Robina Sjakat Hussein. Og retten består av på min høyre side Jan Larsen, på min venstre side Line Hoksnes. Jeg heter Dag Karlstedt, jeg er sorenskriver i Tønsberg. Jeg har snakket med meddommerne på forhånd, de har begge gitt forsikring før. Prøver at vi slipper de tingene. Og dere har fått tiltalen. Er det nok kladdeark? Ja, vi kan kladde på de arkene dere har fått her. Ja. Greit. Og da må jeg få noe personale på deg, gutter. Skal du reise deg? Ditt fulle navn, er det Per Einar Gunthus? Ja. Er du født 31. mai 1969? Hvor mange barn har du? To. Greit. Så vi har aktør om å lese til avslutningen. Her er det rett. Før jeg gjør det, så vil jeg bare kommentere det som ble tatt opp innledningsvis her fra Bakkerad, angående dette med opptak av forhandlingen. Påtalemyndigheten har vurdert dette med opptak av forhandlingen, og så vidt jeg forstod, så er dette et opptak for fjernsyn. I medhold av domstolslovens paragraf 131a, så mener påtalemyndigheten at dette må nektes slik loven legger opp til, da det er et forbud mot opptak i hovedforhandling i straffesak. Påtalemyndigheten er ikke kjent med at det er inngitt noen søknad til retten på forhånd om dette opptaket. Jeg har fått en henvendelse fra en, jeg har muligens fra deg. Fått en henvendelse som jeg har besvart på en samme måte som i sted. Ja. Begrunnelsen for påtalemyndigheten sitt standpunkt, det er at dette er en sak som går på krenkelser. Og for påtalemyndighetens del så fremstår det som ytterligere krenkelser hvis det skal gjøres opptak og publiseres på fjernsyn. Både når det gjelder de fornærmedes forklaringer, men også disse innleggene som vil bli lest opp, både i tiltalen og under dokumentbevisene, og disse innleggene vil bli bevisst eller gjennomgående gjennom hele saken. Så det er i hvert fall påtalemyndigheten sin oppfatning at dette vil være ytterligere krenkelse, og at det ikke er grunnlag for å tillate fjernsynsopptaket i denne saken, slik loven legger opp. Forklare? Det er helt korrekt at man burde ha bedt om tillatelse først, men jeg tillater meg å be om en tillatelse nå, i henhold til domstolloven paragraf 131a annet ledd, der det heter at dersom særlige grunner taler for det, kan retten under hovedforhandlingen gjøre unntak fra dette forbudet. Og det kan gjøres når det ikke kan antas å ha uheldige virkninger for behandlingen av saken, og heller ikke andre hensyn taler avgjørende imot. Da viser jeg til at både barnevernstjenesten og journalister har skrevet mye om denne saken allerede. De er kjent med tiltalebeslutningen. De som er fornærmet i saken har selv gått ut og fortalt hva de har vært utsatt for, og gitt veldig mye informasjon om dette allerede til media, så jeg kan ikke si at det er noen særlig hensyn som taler imot at man da skal få lov til å gjøre i dag. Du formulerer deg som om det er du som står bak, er det nei, riktig? Nei, men jeg støtter hans, eller
deres ønske om takk. Hva tenker du? Jeg liker å høre din som er involvert. Mitt navn er Rune Fardal, og jeg tror det er viktig for samfunnet at dette kommer ut, hva som skjer, fordi saken er kanskje prinsipiell. Det foregår mange slike saker rundt omkring. Jeg var i forrige og dekket en sak i Tromsø, tingrett, og det gikk greit, så jeg overladet til retten å gjøre vurderinger. Er det riktig at det skal publiseres for fjernsyn eller radio? Ja, det er Facebook TV, sånn at det kommer, altså ikke hele, men... Ja, ja, jeg forstår det, men det er meningen at det skal offentliggjøres på den måten. Det er riktig. Der har man jo også andre regler i straffeloven, om opptak av personer som ikke selv deltar i samtaler. Det er faktisk etter omstendigheten også straffbart. Og som det er derfor jeg sa i sted, at du har ikke min tillatelse, som jeg sa i sted. Det er det. Hvordan ligger dette noe ytterligere? Jeg får vise til at jeg forsker også om dette. Ja, paragraf 3 er derfor man legger opp til særlig grunnige vurderinger som gir flere momenter av vurdering. Ja. Men vi hørte at det er skrevet mye om dette. Jeg kjenner ikke saken. Jeg er ikke på Facebook, så jeg kjenner ikke hva som måtte ligge der. Men er det riktig at det er skrevet mye? Det er jo kjent for påtalmyndigheten at det skreves så mye til en slik grad at det makker til at fjernsyns opptak av hele fremdelen. Hva betyr det? Jeg er ikke kjent med at man har gått ut og videre. Jeg har hørt at det er vel skrevet en del i lokalavisen. Hvis jeg kan legge til, hvis det er noen vittner aktor ikke ønsker filmet, så kan vi bare kutte de ut. Hvis det gjør det rettere for retten. Konstruktivt takk. Ja. Takk for det. Tiltalen er offentlig. Og han, så Guthus, kan forklare seg til hvem han vil som han vil. Og hvis vi da stopper ved... Jeg liker å være pragmatisk i disse sakene. Så hvis vi da stopper og ikke tar opp vitten av takkene, har vi da tilfredsstilt. Da skal vi si det sånn. Det var jo ikke noen formelle beslutninger på det. Kan vise at media har omtalt denne her i bøtter og spann for slutt. Det er tydelig viktig. Men er det greit for aktor? Gjør du slik? Er det greit for deg? Helt greit. At du ikke tar ikke opptak av, det er to vitner, du tar ikke opptak av de, men at for øvrig kan man ta opptak. Ja. Er det, som sagt, jeg har ikke gitt noe tillatelse, men det protesteres ikke mot det, og dermed så henger jeg meg ikke opp i det. Er det en tilfredsstillende? Er det en tilfredsstillende? Helt greit. Ja. Da gjør vi det sånn, aktor. Vær så god. Ja, Guthus, skal du reise deg? Men takk for å lese tiltalen. Særlig tiltalebeslutning fra statsadvokaten i Vestfold, Telemark og Buskerud, som setter herved Per Einar Guthus for 31.5.19.